Du vet den følelsen når du kjeder deg og ikke vet helt hva du skal gjøre. Så du bare plukker opp telefonen for å scrolle litt. Legger den ned, for så å plukke den opp med en gang og bare scrolle videre. Eller har du gått inn på telefonen fordi du faktisk skulle gjøre noe, men bare sjekker én notifikasjon først, og 15 minutter senere så tenker du plutselig, hva faen var det egentlig jeg skulle igjen? Det der gjør jeg hele tiden, og det har irritert meg over lang tid. Så nå skal jeg endelig prøve å gjøre noe med det. So social media is essentially has drugified human connection. That you don't know when you're going to hit the jackpot. The amount of dopamine that's released, we think, is quite substantial. Det finnes utallige artikler om hvordan sosiale medier påvirker hjernen vår. Hvordan hjernen produserer dopamin når vi scroller. Og hvordan sosiale medier er designet med samme prinsipper som spilleautomater. For å gjøre oss avhengige. Jeg kan selv krysse av mange av de negative symptomene som sosiale medier visstnok kan føre til. Overstimulering, hvor hvert eneste kjedelig øyeblikk blir erstattet med scrolling, har ført til en manglende evne til å fokusere på ting i mer enn 30 sekunder. Manglende følelse av tilstedeværelse og evne til å virkelig sette pris på ting. Og etter at jeg valgte å ikke slette Snapchat fordi jeg hadde en streak på 13-37 dager, så gikk det opp et lys for meg. Jeg er klink avhengig. Ja, så hvordan gikk egentlig det her eksperimentet? Og var det i det hele tatt verdt det? Jeg har jo gjort et sånn type eksperiment en gang tidligere, men da var det bare i en ukes tid. Så nå hadde jeg lyst til å prøve å dra den litt lengre, og prøve meg på hele 30 dager da. For min bruk av sosiale medier er egentlig på ingen måte ekstrem. Men jeg føler fortsatt at jeg bruker alt for mye tid på å konsumere videoer i løpet av en hel dag da. Så, for at det her skulle ha noen effekt i det hele tatt, så tenkte jeg at jeg måtte slette alle appene fra telefonen min. For om de bare ligger på telefonen og venter på å bli åpnet, så tenkte jeg at dette her kom til å bli veldig vanskelig. Og som forventet så var det noen utfordringer i starten, for jeg er jo vant med å våkne opp på morgenen og bare åpne telefonen som det første jeg gjør. Begynne å scrolle for å våkne litt, og når jeg har kokt morgenkaffen min så kosescroller jeg meg gjennom Instagram. Men siden appen ikke lenger var der så ble jeg tvunget til å sitte i mine egne tanker i større grad. Så etter en ukes tid, med en følelse av mer tid til over, så når sosiale medier ikke lenger var et alternativ, så måtte jeg bare finne andre måter å holde meg opptatt på. Det er merkelig å tenke på etterkant, men ting jeg virkelig slet med å motivere meg til eller ha tid til, ble plutselig en del av hverdagen. Rydding og vasking var noe jeg spesielt slet med å ha tid til eller motivere meg til å gjøre. Men uten sosiale medier så virket det som et like godt alternativ som noe annet. Og når jeg først satt i gang med det, så førte det til en følelse av produktivitet, som igjen førte til en bedre motivasjon, som igjen førte til at jeg begynte å lese mer bøker, redigere mer, sette meg ned, prøve å sette i gang kreative prosesser som jeg egentlig slet med å motivere meg til å gjøre før. Jeg har lært å sette pris på min egen tid på en helt annen måte, og jeg vet at når jeg føler at jeg ikke har tid til noe, så er det mest sannsynlig fordi jeg ikke prioriterer det, og ikke fordi jeg faktisk ikke har tid til det. Jeg kan jo avsløre at jeg har lastet det ned igjen, men jeg føler likevel at et sånt type prosjekt eller en utfordring er verdt det. For mitt forhold til sosiale medier føles mye sunnere, men sosiale medier har for meg også hatt en veldig positiv effekt. Jeg er jo veldig glad i å lage filmer og redigere, så jeg ønsker fortsatt at sosiale medier skal være en del av livet mitt. Men etter 30 dager uten sosiale medier har jeg fått en helt annen bevissthet rundt min egen bruk, og da jeg åpnet sosiale medier igjen etter 30 dager og fant ut at jeg ikke hadde gått glipp av noen ting, så er det litt lettere å legge til rette for en mer fornuftig bruk av sosiale medier. Et eksempel er jo at jeg har skrudd av alle notifikasjoner på de sosiale mediene, og Facebook-appen har jeg jo ikke lenger, så nå er det ingenting som plinger og forstyrrer meg eller stjeler oppmerksomheten min når jeg driver med noe. Så for meg har de her 30 dager virkelig vært lærerike, og mitt forhold til sosiale medier er, som jeg nevnte, mye sunnere og mye mer bevisst.
Så om du skulle ha lyst til å prøve noe av det samme, så kan jeg virkelig anbefale det, for min erfaring av det har utelukkende vært positiv. Hvis du har noen flere spørsmål eller et eller annet annet du lurer på, så er det bare å fyre av en eller annen kommentar eller ta kontakt, så jeg svarer litt mer i dybden på hva jeg faktisk har gått gjennom når det har vært de 30 dagene uten SoMe. Så med det så tenker jeg vi bare sier snakkast, og så ser vi hva som blir neste oppdatering.